Det er bare første svingen, og så skal vi forbi en strek før vi springer inn til det er Tri Ingebrigtsen først, ja. Philip trekker første runden. Du har fått 26-9, funka passerer på den andre. Der går Henrik opp. Om du ikke samarbeider mot streken, så samarbeider nå med trekker. Kom igjen, Bendik! Og snart er det med fortsatt Tri Ingebrigtsen i høyre. Henrik først, Henrik igjen. Her skal vi få et skikkelig feit helt inn til mål. 1 meter forskjell på dem. Henrik går sist inn i svingen. Philip rett bak. Her blir det stort oppgjør.